99? Jeg ser aldri 99% da. Hva faen? 98 er det egentlig det siste man skal kunne dø på, men 99 er ok. Men altså bare forestill oss NATO ikke bøkker nå. Da. Det går litt av godt, altså. Det går det jævlig godt i helvete. Fordi, nei, jeg visste ikke, altså jeg visste jo noe litt, men fordi India er med sånn konflikt med Kina. Og India får sine våpen fra Russland. Mm. Og da, nei, det er ikke bra, altså. Og India er samtidig allied med Vesten. Ja. Nei, da går det ikke, altså. Eller er det det da, så det heter det? Ja, eller det er lyst til det, tror jeg. Ja, for det er ikke sånn halvveis med liksom sånn her. Har du vært med i sånn kaffe nok, ikke bare stoppet midt i sånn? Det var med i noen sånne type program, ikke helt allianse, men noen sånne program i lag med Kina, hva det var? Kina, India, Saudi-Arabia tror jeg det var, også Sør-Afrika tror jeg det var. Ah. Ja, det vet jeg ikke. Men det er i hvert fall litt sånn konflikt med Kina. Ja, ja, det kan jeg forstå. Så jeg vet ikke helt, men det kan bli bråk der også.